Hei, folkens! Rubik her, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Endelig! Vi er back! Uffa, man. Jeg har så sinnssykt dårlig samvittighet, folkens. Rett og slett fordi at jeg ikke har klart å laste opp videoer de siste dagene, og det sårer meg veldig. Jeg har ikke hatt noe moro i det hele tatt. Det har vært tekniske problemer. Det har vært kjipe greier som har skjedd. Så jeg har vært litt uten videoer nå, men nå er vi i hvert fall tilbake, folkens, og det skal vi feire. Med at et magasin er ute i butikkene! Så, hvis dere har en butikk i nærheten, ta og sjekk det ut. Det står sinnssykt mye fett inni her. Og vi har en ny plakat. Jeg skal se om jeg finner den. Ny plakat som du får med hvis du kjøper magasinet. Go check it out! Uansett, vi skal ta og spille litt minigames i dag. Så skal vi ta og se her. Hva skal vi spille i dag? Skywars hadde vært kult. Vet du hva? Vi bare hopper inn i Skywars, vi. Vi gidder ikke tenke så mye mer over det, for vi er så kule. Og jeg får en private. Kan jeg da trykke W? R, kanskje? Skywars. Ja. Vi skal spille Skywars, ok. For de av dere som ikke vet hva Skywars er, så kan vi kanskje ta og lese litt på reglene. Står ikke de her et sted? Jo, her, ok. Så hvis du er ny til Skywars, så er det forskjellige ores i Skywars. Og de oresa kan man mine for å få forskjellige power-ups. Så hvis du miner en gold ore, som blir kalt en lucky ore, så får du en random drop av våpen eller armor. Enkelt og greit. Enkelt og greit er noe jeg sier veldig mye. Enkelt og greit. Iron ores er resource ore, eller resource ore. Det gir deg ressurser, eller resources på engelsk. Blå er potion ore. Det gir deg en random potion-effekt. Kan være både positiv eller negativ. Diamantor gir deg diamond gear. Enkelt og greit. Ok, og redstone ore gir deg health, eller en health ore. Kan gi deg et hjerte med håpet, eller så kan du miste et hjerte med håpet. Så det er sånn det fungerer. Vi trenger vel egentlig ikke å gå gjennom det her. Vi kan egentlig bare finne en lobby, så kan vi se hvordan det går. Og folk rører spammer. Sorry for... jeg kan skrive det her. Please do not spam peoples. Let's play some Skywars together. Jeg er jo ikke en engelsk YouTuber, så jeg trenger egentlig ikke å skrive det der på engelsk. Jeg vet ikke hvorfor jeg snakker så mye engelsk i videoene mine, men sånn er det. Skal vi se, vi kan hoppe inn i en lobby som restarter, eller som er full. Tom, mener jeg. Vi hopper inn i lobby. Inn i lobby Sky 17. Sky 17! Hva skrev jeg egentlig? Loggy. Jeg mente lobby. Hva er den lyden her? Å nei! Og der røyk webcammet! What? Skal vi se. Får jeg deg på igjen? What? Skal vi se. Dine webcam har blitt tomt på strøm. That is not good. Skal vi se. Men du står vel fortsatt i? Gjør du ikke det? Skal vi se, nå må jeg inn under her. Jeg har sørget for at det kameraet står i. Skal vi se. Jo da. Det står noe i. Men kanskje det ikke er så mye strøm på det. Og nå skjer det ting, vet du. Skal vi se. Ok. I have no clue på hva som skjer med det kameraet der. Det kan hende det er lite strøm. Det kan hende det er noe som skjer. Og jeg vet ikke hva jeg driver med her oppe heller. Hell 4, skal vi se. Der mistet vi igjen. Da må vi jo fortsette. Lucky ore. Skal vi se her. Vi prøver. Vær sånn. Nei, nå har jeg mistet 2 HP. Er det mulig? Å, nå har jeg mistet 3. Er det mulig å være så unlucky? Å, jeg burde aldri begynt på de der. 10, 9, mamma, der fikk vi en håpe. Skal vi se. Vær så snill, gimme. Ja da. Diamond. What? Ok, diamond boots, bra. Har jeg noe våpen? Ok. Egentlig ikke. Der er det diamond. Der fikk jeg diamond sword, bra! Bra! Vi ser hva oppi der da. Dømt sånn. Ok, vi må bare få på oss gear så fort som mulig nå. Sånn at vi virkelig kommer i gang. Hva var det jeg fikk der? Enda et sverd. Ok. Nå kommer det en kar. Åh.
Han skal få svi. Ja da. Ei. Jo. Ok, så han ble knust. Han ble knust. Han ble knust. Og han hadde masse rare ting. Sånne ting jeg absolutt ikke trenger. Kommer det en fyr til nå, eller? Oh, golden apple. Apple. Gapple. Jeg vet ikke hva jeg skal kalle det en gang. Hva er den lyden som kommer hele tiden? Åh, det er jo så mye ting jeg ikke trenger her. Skal vi se. Vi tar den. Den kan gi oss. Åh! Oh! Oh! Der skvatt jeg. Shit. Ok. Oi. Fett. Ok, vi kaster ut det vi ikke trenger. Don't need. Don't need. Nope, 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 nope. Nope, nope, nope. Nope, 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 nope. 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 Sånn. Nope. Nope. Ok. Vi er klare til å fortsette. Skal vi se. Det hadde vært veldig, veldig fint hvis vi fikk en pickaxe. Hvis vi fikk en pickaxe. Der fikk vi litt diamond. Det er hyggelig. Skal vi se. Er det en kar over oss nå, eller? Er det en kar over oss? Vet faktisk ikke. Vi var veldig heldige som klarte å overleve da. Åh, da mistet vi en. Åh, da mistet vi enda en. Det her er ikke bra. Åh, vi fikk slow. Er det mulig? Vi er ikke veldig lucky i det gamet her. Det kan jeg trygt si. Ok, men vi fortsetter. Vi har motet oppe. Åh, slutt å lag sånn. Slutt å lag. Vi fortsetter vi. Har ikke noe imot det vi. Skal vi se, diamant. Har jeg nok diamant til å lage en chestplate? Det har jeg. That is good. That is good. Da hopper vi over til chestplate. Nei, crafting benchen heter det kanskje, vet du. Så lager vi oss den chestplaten som vi har lyst på. Det er ikke så mye verre enn det. Det som er fint da, er at alle andre driver og miner for harde livet nå. Slow for 40 sekunder. Slow for 23 sekunder. Altså, det er jo bare dårlige ting man får. Jeg skjønner ikke hvorfor jeg går for det. Og der fant vi også en diamond. Og vi får en chest. No! No, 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 no. Jeg blir skutt på. Og jeg har en slow-effekt på meg. Er det han der som slår? Se, hva er det du skal gjøre? Åh! Vær så vennlig da! Eid! Eid! Åh, han ble knust da! Han ble jo knust! Oh my god, det er tre spillere igjen. Tre spillere igjen. Hva er den lyden? Ok. Huh. Vi knuste han i hvert fall. Vi knuste han. Diamond boot, bla bla bla, di-di-di-di-di-do. Hva er den lyden som lager den? Hva er den greia som lager den lyden, mente jeg å si? Skal vi se. Vet det er en i midten der, sånn. Jeg har ikke noen bue eller noe sånt. Der ser det som at det er en kar som er død. Der er det en, der borte er det en kar. Der på midten er det en kar. Ok, men hvordan skal jeg liksom klare å komme over dit? Uten å falle ned. Uten å falle ned. Ok, vi kan prøve. Han kommer til å skyte piler på oss. Så vi må være ganske raske. Skal vi se, nå begynner vi å nærme oss her. Nei, nå blir det skutt pile på. Sånn. Ok, og der fant vi heller egentlig ikke noe bra. Vi fikk litt bedre hjelm. Som er egentlig ganske bra. Ok, så nå driver du å skyte på han. Greia er... Ok. If you are just going to stand there and shoot, we will never move. Meaning, this is a never-ending game. Ja,
Kan ikke det bare bli deathmatch eller noe sånt da? Kan du friend deg den multigraven? Han trenger det, han blir kastet ut av sykt. Sverre så kan jeg ikke gjøre det, i og med at jeg ikke har spilt med han. På den måten. Oi, han har Ender Pearls. Har jeg Ender Pearls? Nope. Nope. Der er det i hvert fall en kar som kommer til å dø av de der nå. Det er kjekt å se. Er det nå jeg skal være sneaky og bare... Jeg tror det er nå. Skal vi se. Åh, hvis jeg blir skutt nå, altså. Det kan skje. Se, nå er jeg supersneaky her. Ok. Dette er sneaky. Dette er sykt sneaky. Ok, de er der. Og han driver og graver seg oppover. Han driver og graver seg oppover, han der. Det er en som løper der borte. Åh, han ser meg ikke. Han ser meg ikke. Åh, det her er scary. Det her er sykt scary. Skal vi se. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nei. Ok, du kan få lov til å være der oppe. Det jeg da kommer til å gjøre, er å prøve å tenne på deg. Skal vi se. Det funker alldeles dårlig. Nei, så tar jeg fyr. Oh god. Hjelpes! Hvordan er det jeg skal gjøre det her, da? Golden apple. Oh god. Og så stacker du deg opp igjen. Er det mulig å være så feig? Åh, så datt jeg nedi her da. Oh my god, så feig han er. Han har jo så sinnssykt mye blokker også, vet du. Han har jo så mye blokker, vet du. Klin umulig å komme seg videre her. Yeah! Åh, jeg visste det her kom til å skje! Åh! Gladiator Piece of Five. Er det mulig? Måtte jo bare bli for dumt når han er så feig! Timer de der, eller? Driver de og timer? Det virker jo som at han timer. Er det mulig? Se på de, de bare chiller og går rundt rolig, liksom. De angriper jo egentlig ikke hverandre. Nå først gjør de det, da. Ja, men han der hadde nok mest sannsynlig knust meg med tanke på det våpenet han har. Ja, ja! Uansett, folkens, tusen, tusen hjertelig takk for at du så på. Ta gjerne og sjekk ut din nærmeste butikk for nye magasinet, Newberg's Mine World. Så ses vi igjen i morgen, folkens. Sett gjerne igjen en tommel opp, abonner hvis du ikke har gjort det. Og del gjerne videoen til alle de du kjenner. Og stay awesome, for det er du. Ha det bra!